Velkommen tilbake til kanalen. I dag har vi en liten drive out med BMW Polish Club Norway. Vi har med oss Amanda. Hei. Og så sitter Tony XM bak der. Og så det en hel gjeng med andre navere rundt i her ut på hele plassen her. Skal vi dra ut og kose oss? Vi klarer å ha det gøy i dag, ja. Takk skal du ha. Nei, det knallet. Knekt, ja. Ja. Det fint. Ja, veldig. Hva som så den ikke begynner å brenne, da? Det mye vann å ta, der. Bare slipp den i fri å ha, da. Ja, da deler flasker og bare løper ned og fyller. Det kan være så dykk som jeg er, da. Åh, oh, tenk på det, ja. Ass. Alle ser, ikke sant? Dere? Ja, ja. Faen, så han guttunge der, da. Skal på linje i stedet, og så bare, ok da. Det sånn. Yeah. Oh. Et kjent fenomen. Ja, det det. Ja. Ser det. Hei, hei. Hei, hei. Hei, bloggen. Hola. Hva skje? Hva skje? Han tar deg, ass. Det tror jeg. Det ikke noe å lure på engang, faktisk. Det var en jo. Du tar vise professionelle, elegansk og kameretska, begge og bajeretska. I så, fanget så. Det er ikke noe. Powiedz nam teraz tutaj, Michael, co tutaj się dzisiaj? Nie. Głowa mnie boli. Ty nie, ty zawsze śpiewasz na Facebooku, co teraz na YouTube. To pośpiewaj. No, jak nie? Dawaj. Muszę z partyzanta. Nie. To masz, trzymaj. Nie. No, trzeba zobaczyć, te dieselki, gdzie to w gazie, które wyeliminować. O, tak, dokładnie. No. Jedno cabrio widziałem trochę, szparki miało na dachu, nie? Det GoPro kamera din. Om jeg har med? Ja. Skal du låne festet her foran her nå? Ja, kom. Vi prøver. Det kan bli gøy. Shit. Har du sjokka selv? Kurva profesjonale greier her nå. Det jo full, ja, heftig. Ok. Ta bilde av meg, eller? Ta bilde! Jeg skal filme deg!
My Lidio. Hæ? Så må du følge My Lidio. Med Lidio? My Lidio. Hallo, jeg. Ja, det var vaskebilen. My Lidio? Ja, du må følge My Lidio. Åja, oh, altså, your Lidio. Ja, ja, da er jeg med. Ja, greit. Ikke nok med at jeg ikke forstår hva du sier på norsk, og begynner å prate engelsk også, det er greit. Jeg skal prate sånn da. Ja, se! Hvorfor gjør du ikke det? Da forstår jeg hva du sier. Det høres jo helt homofil, jo. Nei, det gjør jo ikke det. Det høres normal ut. Jeg er fra Oslo, ass. Fra Grønløkka. Nei, ikke si, nei. Nei, Grønland. Ja, det er bedre. Grønland. Jeg er fra Grønland. Rett ut fra Tøyen. Åh! Oh. Petter sa du var kylling. Hvorfor skjer ikke han da? Ja, men hvis prøv, da. Hvis du gjør det, så gjør han det. Han gjør det først. Jeg står her. Da kan jeg ikke ha noen i bilen. Nei, men vi står her, vi. Ja, vi skal ikke spørre. Ikke noen kyllinger her i gården? Nei. Åh, må bare få hatt på noe ordentlig dekk nå, så det ryker litt også da. Nå har dere fått i gang sove, gutter. Og noen måtte starte. Ja. Ser du det? Skal vi ha benken i sola? Åja. Ja, ja. Nå har vi fått splittet oss fra de andre og fått hentet noe frokost. Det er kanskje på tide, sånn midt på dagen. Det kostet skikkelig i dag. Fått kjørt litt, fått møtt mange nye folk. Tusen takk til BMW Polish Club Norway for organiseringen av Jarlaten i dag. Og så kjørte jeg fra bilen til Petter i dag, men han er litt småmuggen, så vi bare lar det ligge. Og, nei, ikke tenk på det! Ikke tenk på det, vi viser det på videoen en annen gang. Ja. Ja, det er fint det. Ja, det er veldig bedtørt på grunn av det. Men, i hvert fall altså, tusen takk for at du så på. Husk å trykke like og abonner, og vi ses i neste vlogg.